Ja, fuck at nå, vi har den, ja. Vi har, der kom, der, I og med at vi inne på tema med lookalikes, og, og noe som ligger litt sånn I samme gaten, det der en karikaturtegner, Per-Jale, som har dukket opp på Twitter. Ja, han har det. Ja. Han tok deg først da. Han gjorde det. Jeg synes den var veldig bra. Så han tatt I tur og orden, jeg holdt på å si Klaus Eftevåg, men Klaus Lundekvam. Klaus Lundekvam, ja. Og Kasper, og... Og så tok han deg, og så tok han Phil. Og så var det over. The guy who draws. that makes me out to be very an angry man. And but the right, but the right. I'm even more angry than you are. Oh my goodness! Like I know I've got a big nose, but please, not a big chin as well. Rubitin vel guy in the middle with the two angry. Det var ikke dum den der. Jeg fornøyd med at han har fått med Iron Maiden-skjorte. Det var bra. Du ser veldig sint ut du også. Ja, jeg veldig sint, altså. Du har den sinte rynken I panen. Ja, alltid har den har du faktisk. Når jeg blir 70 år, jeg kommer til å være den sinteste mann på gata. Jeg kommer bare gå ut og bjeffe på folk. Men du veldig grei. Jeg kan love at Per-Jale snill og grei. Ikke sint I det hele tatt. Og det grunn til å være glad these days. For det kommer en ny Premier League-runde I mitt.